Når du beveger deg såkalt ut i naturen, så betyr det at du nå har anledning til å lytte på deg selv, lytte innvendig, hva er det jeg vil? Let's slip away from this damn mask away. Og vi har fått tak i en gammel reiketrål her, så drar vi ut til Lofoten. Vi prøver å finne fine fjellsider vi kan kjøre ned på ski. Den er blitt klatret bare 5-6 ganger, tror jeg, av diverse taulag. Og nå skal jeg prøve å bli førstemann som klatrer den alene. Det er en av bilen som har kjørt. Du blir fanget inne i dette her mønstret. Og så er du ikke bevisst på at du går i den der rytmen, kjører rundt i løpet hele tiden. Det er ikke greit å og komme seg ut av det så fort som mulig. Tror du Foxtrot, det er lille kvendt en alder? Akkurat nå så er jeg i tvil om jeg kan gjøre det jeg hadde tenkt. Ja, nå er det blitt morgenen igjen, og her sitter jeg på hylla min. Ja, noe lite fisk, ja. Ja, ja, ja. Så plutselig er det ingen fordringer til oss av sosial art. Vi kan greie oss med å ta hensyn til hvor vi tråkker. Vi kan være mer oss selv.